hvordan, eller vi har hatt en sånn, vi kommuniserer med hverandre på en måte når vi spiller bass og trommer. Og det er jo på en måte litt av det som jeg synes er interessant i forhold til å spille gitar og trommer og rytmeseksjonen. Det er på en måte litt sånn kommunikasjon med trommer og bass, og da er det sånn, det er det som er, det er mest komfortabel med å være litt sånn her, litt dirigent, kan kalle det det. Disse mikrofonene her, de forsterker halen i alle trommene. Sånn at den som ligger der nede, den forsterker basstromma. De som peker motsatt vei der, de forsterker skarptromma. Og så er den på midten, det er for å få hele rommet som en, ja, en stereorom. Rika, men helt ut! Hva faen, jeg må åpne låta jo da. Ja, da må du gjøre for andre. Hva kan man på nå? Skal vi se. Dette er kanskje det kjedeligste du kan filme. Endre leidrett og filer. Ja, men det er litt sånn entertainment bak det der. Åja, ok. Det er helt bra. Det er Reflections, er det ikke det? Nei. Hva er den heter den? Ja. For det som denne kjære kameramannen lurer på, er jo hvor i prosessen vi er. Og prosessen vi er i akkurat nå er jo at vi tar valg underveis. Mm. Når vi synes noe er kult, så gjør vi det. Mm. Og slipper vi å tenke på, og lurer på om hva det her vi skulle ha noe kult senere. Ja. Så derfor har vi masse pedaler og dingsebomser liggende bak der, som vi bare spiller inn når vi føler på det. Ja. Det er det som er prosessen, at det er, vi tar valg hele veien, i stedet for å summere det opp til slutt. Ja, det blir å høre bare underveis. Ja, bare kjenne på at, det var kult, ja, trenger vi sånn. Ja. Jeg likte den best nå med den lange, altså. Gjorde ikke du det? Jo. Ja, den er finere i stedet. Er det gøy å være i gang igjen? Ja, ja, det er det. Jeg savner alltid det når ikke vi er i gang her med den gjengen her, altså. Det er rett og slett fantastisk. Bra igjen. Hva er planen da? Nei, mye forskjellig. Kan du spørre Kjetil om. Nå blir det bra. Herre min hatt. Jeg vet ikke om jeg kan bråke litt, men får lov til å endre og bråke nå, eller? Jeg kunne i hvert fall bråke i stedet når vi var der inne, uten at du gjør det. Sa han det? Mhm. Sikker på det? Ja, for vi kunne prate. Men jeg kan spørre han. Endre, kan vi bråge litt? Ja, gas på! Ja. Mange av de her gode gamle gutter som ikke har så mye hørsel igjen. Nei. Jo, det passer litt på. Det jeg tenker nå men bare se om det funker. Mm-hmm.
Ser du mange strenger har den her? Å, det er veldig. Helt mange strenger! Prøv det tynne på den, kanskje. Siste? Ja. Ok, vi tar en gang til, for du bommer på den i midten. Ja, det er det bra. Noe hoppet ut. Ja, veldig kult. Sånn. Maybe it's just broke. Ja, men det er veldig fint. En film. Like a ship's keeper. Ja. Crusaders of empty space. Lifelong change.